Bhí éú cumt til nr 3 í talasérian om ó fulla Jesus ó blí mé lík ham. Alt sá langt ha handlet om relasjón. Relasjón upp til vår himmelska far, inn til Guds folk, vår familie í Kristus, og til alla andre som ennå ikke kjenner ham. Med andre ord, trekanten. Vi har sett litt på vår identitet som Guds barn og som ett barn blant mange søsken. Vi har sett litt på hvordan vi lever disse relasjoner ut fra identiteten og inn i hverdagen. Vi bruker selvsagt Jesus som mal for dette, fordi det han vi skal strekke oss etter. Det han vi ønsker å være lik. Trekanten noe som kristner blir aldri ferdig med. Den så enkel at et lite barn kan forstå det og leve det. Men samtidig det så djupt at en teolog blir aldri ferdig med det. For det nemlig teologi, eklesiologi, og missiologi. Med andre ord, det vann et barn kan plaske i, og en elefant kan bade i. I dag skal vi se litt nærmere på den tredje relasjonen i trekanten vår. Ut. Ut til dem som ennå ikke kjenner Jesus. Jesus brukte veldig mye tid sammen med dem som andre ikke likte å være sammen med. De syke, og dem som var oppfattet som syndere. Det står i Lukas kapittel 19, vers 10. For menneskesønnen kommet for å lete etter de bortkomne og berge dem. Og Lukas igjen, denne gangen i kapittel 7, vers 34, sier menneskesønnen kommet. Han spiser og drikker, og dere sier, se, får en stor etter og vindrikker. Venn med tollere og syndere. Når vi følger Jesus, leder han oss ut. Ut til dem som ennå ikke kjenner ham. Om vi ønsker å følge Jesus, må vi leve som han gjorde. Å være en disippel betyr at vi lever i opprelasjon til Gud, in relasjon til Guds folk, men også ut til dem som ikke kjenner Jesus og Gud. La oss nå lese dagens tekst, som tatt ifra Matteus, kapittel 28, fra vers 18. Da trådte Jesus fram og talte til dem. Jeg har fått all makt i himmelen og på jorden. Gå derfor og gjør alle folkeslag til disipler. Døp dem til Faderens og Sønnens og den hellige ånds navn, og lær dem om å holde alt jeg har befalt dere. Og se, jeg med dere alle dager inn til verdens ende. Dette det siste Jesus sa til sine disipler før han var tatt opp til himmelen. Gå og gjør disipler. Oppdraget ennå ikke ferdig. Her noe interessant fra denne teksten. Ordet gå i gresk, det betyr jo gå. Men det en konstant going. Det vil si at den kan oversettes som gå, og mens du går eller vandrer gjennom livet, gjør disipler. Og vi har sett at å gjøre disipler handler om å hjelpe andre å følge Jesus. Så om vi koker ned vårt oppdrag til det aller minste,
til det aller enkleste av hva vi skal holde på med. Skal vi hjelpe andre å følge Jesus mens vi vandrer gjennom livet? Det er oppdraget for oss som følger Jesus. Og alt annet er til for å tjene dette oppdraget. Vi har de siste to søndager sett på identiteten vår som utgangspunkt for handling. Og det skal vi gjøre nå igjen. Vår identitet er verdens lys. Det er fort gjort bare å tenke på oppdraget eller misjon som noe vi skal gjøre. Men det starter med identitet, med hvem vi er, med hva vi er. Identitet før oppdrag. Jesus sier, dere er verdens lys i Matteus 5. Han sier ikke at vi skal prøve å skinne, eller at vi skal reflektere lys. Han sier at vi er lys. Slik han sier om seg selv at han er verdens lys. Om sammenhengen er klar, så ser vi at fordi vi er i ham, og han er i oss, er vi lys når han er lys. Og det betyr at Jesus lyser gjennom deg. Han bor i ditt hus, i ditt gate. Han jobber på din arbeidsplass. Flere har ekskludert seg selv fra det å være lys. Og det er ingen grunn til når Jesus har sagt at vi er det. Utfordringen ikke er å lyse, men å lyse for verden. Og derfor legger Jesus til at vi må ikke plassere oss selv i en bøtte eller under kirketaket, men plassere oss der det trengs lys. Plassere lyset i staken, slik at det skinner for alle i huset. Vi er verdens lys fordi Jesus sier at vi er det. Han definerer det. Og slik må vi forstå oss selv. Det er utgangspunktet for vår relasjon med verden. Og hvordan ser den ut? Handling. Det vi skal gjøre. Og det er tre ting jeg har lyst til å sette fokus på i dag. Den første er godhet. Vi er verdens lys, vi skal skinne. Det vil si at vi skal gjøre gode gjerninger. Som Jesus sier i Matteus 5, vers 16. Og våre handlinger overfor verden omkring skal kjennetegnes av godhet. Han har faktisk lagt gode gjerninger for oss å vandre i. Vi er skapt i Kristus Jesus til gode gjerninger, står det i Efeserbrevet. Igjen ser vi på det samme. På grunnlag av en ny identitet i Jesus får vi et oppdrag. Godhet. Å gjøre gode gjerninger, både små og store. Det andre jeg har lyst til at vi skal se på i dag er bønn. Vi skal be. Å be er å snakke med vår far i himmelen. Og vi kan snakke med ham om alt. Både om det som er nær oss, og om verden for øvrig. Vi ber om situasjoner, store og små. Og vi ber for andre mennesker. Både dem som står oss nær, og dem vi ikke kjenner så godt. Vi ber også for folk og situasjoner vi vet om, gjennom andre eller nyheten. Vi kan selvsagt bruke bønn som en utfordring.
praxis og. Tenk om vi møter noen vi kjenner som har det vondt en plass, eller som går gjennom noe som er vanskelig. Vi kan for eksempel si, jeg tror på Gud, og jeg vet at han hører når vi ber. Kan jeg få lov til å be for deg, eller be for din situasjon? Vi deretter forklarer at noen ganger griper han inn når vi ber, og noen ganger gjør han ikke det. Men han hører alltid på oss når vi snakker med han. Og om vedkommende sier ja, så kan vi be om lov til å be nå med en gang. Noen ganger sier de ja, og da gjør vi det. Da ber vi for det. Og noen ganger sier de at de heller vil at vi skal be når vi kommer hjem. Gjør det. Hvis du skal be for noen når du kommer hjem, så må du jo gjøre det. Forsikre vedkommende om at du skal gjøre det. Og så, hvis du er til stede, så spør meg en gang om noe har forandret seg. For eksempel hvis det er smerte som har lettet noe, eller blitt borte. Hvis du ber hjemme, ta en telefon eller en sms dagen etter eller et par dager senere. For å høre hvordan det går. Det kan hende det er et vitnesbyrd om at et eller annet har forandret seg. Det kan hende at du får være en del av noe som Gud gjør i en annen sitt liv. Det tredje og siste ting jeg vil at vi skal ha fokus på i dag, som en handling når vi har ut som fokus, er å vitne. Det siste Jesus sa til disiplene var, men dere skal få kraft når den hellige ånd kommer over dere, og dere skal være mine vitner i Jerusalem og hele Judea og Samaria og helt til verdens ende. Som disipler får vi motta den hellige ånd som gir kraft til å være vitne like til verdens ende. Fordi vi er vitne, skal vi vitne. Vi skal fortelle om hva Gud har gjort i våre liv. Små ting er like viktige som store ting. Ikke alle, de aller færreste egentlig, er kalt til verdens ende eller til et annet land. De aller, aller fleste er kalt til naboen, eller arbeidskollegen, eller noen i familien sin. Og det er like viktig som å være misjonær på en annen kontinent. Når vi tenker på å vitne, så kan vi godt tenke rettssak. I en rettssak, hvis du er kalt til å vitne, så er du kalt til å fortelle om det du selv har opplevd, og ikke noe annet. Det er det samme med å være en vitne til Jesus. Vi er kalt til å fortelle om hva vi har opplevd med Jesus, gjennom Jesus, i vår tro. Det er det vi er kalt til. Det kan ikke være så farlig, kan det vel? Nei. Alle kan fortelle om hva Gud betyr for dem i deres liv. Både voksne og barn. Alle kan fortelle. Det siste er å gjøre disipler. Vi har lest gjennom Matteus 28 litt tidligere i denne talen. Og vi kommer ofte tilbake til disse versene. Teksten er en nøkkeltekst for å forstå hvem vi er og hva vi skal holde på med. Imperativet i Matteus 28 er å gjøre disipler. Alle andre verber i disse versene peker på dette. De er prosesser. Gå, døpe, lære å holde. Å gjøre disipler er vårt oppdrag. Vi har sett mange ganger nå at å gjøre disipler er å hjelpe andre å følge Jesus.
og hjelpe andre å leve i relasjon til Gud, til andre i Guds familie og til verden omkring. Opp, inn og ut. Og om det stemmer, hvem kan gjøre disipler? Kan barn gjøre disipler? Klart de kan. Kan pensjonister gjøre disipler? Klart de kan. Kan barneforeldre gjøre disipler? Familie gjøre disipler? Klart de kan det. Alle, absolutt alle, kan hjelpe noen andre å følge Jesus. Og det betyr at du og jeg kan gjøre disipler. Kirken er primært ikke et bygg eller organisasjon. Det er mennesker. Alle som følger Jesus Kristus. Kirken er disipler som gjør disipler, som gjør disipler gjennom generasjoner. Jeg vil avslutte med å repetere noe jeg sa i stad. Vårt gudgitte oppdrag er å hjelpe andre å følge Jesus mens vi selv vandrer gjennom livet. Det er oppdraget for oss som følger Jesus, for meg og for deg. Alt annet er til for å tjene dette oppdraget. Amen.